Gode Gud, der kom det. Arsenspeilet. Det uhyggelige beviset på at han hadde rett. Han stirret på glassrøret som om han ikke trodde sine egne øyne. Innerst inne hadde han tvilt hele tiden. Nå var det ingen tvil lenger. Dette betydde noe forferdelig. Det er arsenikk! Og ja, visst var det arsenikk. Arsenikk var det den autentiske sjokolademorderen brukte også. En av de mest omtalte, nærmest legendariske kriminalsakene fra rundt 1950, det var jo historien om sjokolademorderen. Som sendte en pakke arsenikkforgiftet konfekt til sin rival. Og det fikk fatale konsekvenser, men ikke helt de konsekvensene han hadde tenkt seg. Denne rivalen som var forlovet med jenta morderen var forelsket i, han spiste litt av konfekten selv og ga noe til en venn og resten til to små jenter som var på besøk. Alle ble syke, og den ene jenta overlevde ikke dette. Det ble jo en omfattende etterforskning, men de kom jo relativt raskt fram til rett person, den riktige sjokolademorderen. Det var jo en god del år etterpå. Da så vi i familien sammen en svensk barnefilm på TV. Og det var en film som het Mesterdetektiven lever farlig. Og der er det jo da en jentunge som får tilsendt arsenikkforgiftet sjokolade i posten. Fordi hun har sett et mord. Og min mor da, hun catcha jo straks med en assosiasjon til denne saken hun huskte så utmerket godt fra sin tidligere ungdom. Og tenkte med en gang at denne historien, denne filmen og denne boken den bygger på, den må jo være direkte inspirert av sjokolademordersaken. For det første, sjokoladen ble jo sendt til Sverige, der den påtenkte mottakeren studerte medisin i Lund i Sverige. Og det var en jentunge i Sverige som fikk sjokoladen. Og boken om mesterdetektiven som levde farlig, den kom i 51, bare 2 år etter at denne saken sto på. Så Sverige og svensk media var jo tungt involvert og, i saken. Jeg tror neppe det kan være noen tvil om at Lindgren har vært inspirert av saken.